er det vi ser bak her, Astrid? Nei, det er jo en ung mann. Og det er veldig fritt. Man følger ikke de faste linjene på et portrett. Og det er sånn som jeg vil ha det. Jeg er veldig fornøyd med det bildet. Og det er ett av mange bilder som skal være på Villa Sjøholmen. Og da blir det åpnings... hva skal man si, fernissage den 19. april klokka 18 på Villa Sjøholmen i Sandvika. Og hjertelig velkommen de som ønsker og er interessert i kunst. For der er det veldig mange forskjellige uttrykk. Så jeg håper du, hvis du ønsker å se, og det er det en hel uke, det er altså fra egentlig 11 den dagen på den 19. Og så alle dager fram til, til og med den 24. Men ikke på lørdag, for da er det en bøling andre folk som bruker, som kommer dit. Åpningen er tirsdag kveld? Det er tirsdag kveld klokka 18. Og så er det ute uka unntatt lørdager på dagtid? Ja, det er fra 11 til 16. Hvor mange malerier har du der? Nei, jeg har jo så mange som jeg får stoppet inn der, med estetisk sans selvfølgelig. Så da blir det jo veldig forskjellige uttrykk. Og en del er mixed media, så er det akryl, og så er det et spenn fra 80 ganger 1 meter til 2 meter ganger 1,50. Jeg ser 1,60. At bak den mannen så skjuler seg en del malerier og... Ja. Det er hemmelig frem til åpningene da. Ja, det er jo så mange forskjellige bilder, for jeg synes det er veldig hyggelig å gjøre forskjellige og ikke falle ned i et dypt spor som veldig mange gjør. Det er ikke alltid så gunstig, synes jeg. Når du snakker om at du har flere uttrykk, så er det ikke bare ansikter du har? Nei, det er jo landskaper, dyr. Det er fabler, den lille prinsen og reven tar jeg fram der. Det er chiclet, en form for kunsttrykk. Og det er mixed media, det vil si sisa, litt bark, litt forskjellige ting. Det blir spennende å se hva dette blir. Ja, det blir morsomt. For meg også. Og maleriene er i alle størrelser. Ja, det er de. Så det største går jo på 2 meter også. Og såpass, ja. Ja, så det blir spennende å vise dem fram. Ja. Det er jo gleden for meg, er det jo på min side også. Kunstutstilling i Villa Sjøholmen, fortell, hvor er det hen? Villa Sjøholmen er egentlig ved havna der i Sandvika. Og man kan kjøre bil dit, og man kan gå fra Sandvika sentrum, det er ikke langt. Og det er et kunststed, der oppe i øverste etasje er det sanseloftet for barn. Det pleier å være en del konserter der, og det er mange forskjellige ting. Mm. Og Toralsdottir har vel også utsatt sted der. Mukta Holter heter hun vel, hun har jo også der. En del atelier oppe i etasjene der. Det er kaféen Sult, det er en flott, fantastisk uteplass der. For uteplassen ligger mot sjøen? Den ligger mot sjøen, og det er et flott turområde for de som vil gå ut der og enten sykle eller nyte været og naturen der på. Så de som er glad i kunst, eller kanskje vil bli glad i kunst, kom tirsdag kveld. Hvilken dato var det? 19.4 klokka 18. Og så er det resten av uka på dagtid. Unntatt lørdag, men på søndag så er det åpent. Så er det 11 til 16. Så søndagsutflukten med pølse, grilling, pølsejag kan man ta? Ja, det kan man jo. Eller så kan man nyte en middag og vin på Sult kafé eller restaurant. Gleder du deg? Ja, det blir spennende. Jeg begynner å se konturene av utstillingen. Så jeg synes det er spennende å skape, men masse jobb også. Mm. Masse jobb i detaljer og oppheng og at ting skal funke. Så det blir bra. Så da ønsker jeg lykke til da. Takk skal du ha.